I dag er det vel en pre-race da. Få i gang beina litt, kjenne på hvordan kroppen er. Før ritt i morgen, så blir det jo hvile og forberede seg da. Nei, skal du sitte? Nei, nei, nei. Vi får komme på trening. Mellom 150 og 200 kilometer er vel det som er vanlig på fellesstarter for de gutta her. Ja, altså det er jo litt sånn interessant, for at på en måte for vår del, altså det er jo ikke profesjonelt ennå, så det er jo igjen på heltid for å prøve å komme seg videre, uten at du det, altså du må se på det som en jobb da, uten at det er jobben din. Så det er sånn et mellomnivå på en måte. Så det er igjen veldig viktig den hjelpen vi får fra klubbens sponsorer da, til å, ja, til å gjøre den jobben lettere og litt kortere på en måte for vår del da. Så det setter vi veldig pris på.